Santa, out of control. So there's no Santa, Santa is our goal. So there's no Santa, live to have fun. So there's no Santa, we don't need a gun. Velkommen til Soldiers of Santa's Almost Boring Christmas Calendar, del 23. 23. desember, altså, Tommy. Wow, en dag igjen bare, altså. En dag igjen. Nå begynner festen, hadde jeg gjort til stående i morgen nå. Ja, ja. Men det ikke morgen enda. Så vi får enda, vi får vente litt med Grandisen og surkålen enda, liksom. Ja, men vi snakker timer, hvis ja, vi skal ha sånn på det. Ja, det sant. Absolutt. Og for dere som da sitter og svarer og har svart, etter, ikke minst, svaret på ordsjongspørsmålet, for dette er jo neste spørsmålet. Så var spørsmålet, hvorfor skapte Gud alkohol? Og svaret er ganske enkelt at slik at stygge mennesker også kan få seg litt sex. Da sier jeg bare takk Gud. Takk Gud. Så kan vi jo ta dagens historie. Det er, det handler om noen svensker i dag da, og det er en sånn julehistorie egentlig. Det var to svensker da, som den nærmeste jul, og så tenkte de at ja, vi gir ikke ta oss råd til å kjøpe tre, vi går ut til skreven og henter et. Så går de ut til skreven da, så går de og kikker liksom, og så ser han ene svensken skikkelig fint tre som han synes da. Det her ser fint ut, og andre bare, ja, vi må jo greie å finne noe bedre enn dette treet her. Ok, tenker han første svensken da, så bare går litt videre, så finner tre til. Så sier han første svensken bare, ok, se på det tre her, det her jo perfekt. Han sier, nei, perfekt og perfekt, vi må greie å finne noe med dette her. Ja, andre, første svensken bare tenker, ok, får vi gå videre til å finne et begge er fornøyde da. Så finner et tredje tre, et godt hotell, og så bare, det her er vel helt, dette er innenfor, dette kan vi ta. Sier første svensken, og andre svensken, nei, jeg tror vi kan finne noe som er bedre enn dette her, som er mer skikkelig juletre, da. Og så går de litt til, og så etter stund da, etter å kikke på 15 trær, så blir den første svensken litt lei og bare sier til den andre svensken at, ja, uansett nå, det første tre vi finner, det tar vi uansett om det har julestjerne i toppen eller ikke. Så det bare sikkert juletre på dem, tenker jeg, etter hvert, ja. Når de dreit i stjerna. Det må jo ordne seg for svensker også, for faen. Ja, ja. Oi, det er synda jeg, gitt. Men det er jo bra, fordi da kan vi jo feire julet som vi burde. Ja. På Jesus sin skyld. Ja, han døde for oss, heldigvis. Og for dere som er aktive, så er det nå siste mulighet. Ja, og her må tenke, dette her er det siste sjansen dere har til å kanskje putte den siste kronen på verket, den siste, kanskje dette poenget blir helt avgjørende. Så skriv svaret på Yngves spørsmål i kommentarfeltet, og så i morgen på julaften, så vil vi avsløre vinneren. Så det må dere følge med i morgen, og da får dere vinneren. Og svaret på siste spørsmålet. Men kjør spørsmålet, Yngve. Og spørsmålet, det aller siste spørsmålet. Avgjørende spørsmålet er, hvorfor ga Gud mannen penis? Ja, hvorfor fikk mannen en penis av Gud? Ja, det er lurt på mannen selv egentlig, så det er spent å høre hva egentlig som er svaret der i morgen. Men uansett, det er jo litt bra for oss. Vi skal jo se greven, og vi skal jo se masse ting som vanlig, så vi har ikke tid til å sitte her og foran kamera og dåle oss til. Nei. Vi må bare smaksj, vi er ferdige. Og du har, jeg kjenner deg, så har vi ikke du må bort på stator og ha julegaven som du pleier. Ja, og så må jeg ha julegrøten min, så ja. Her må vi bare wrap it up. Så da sier vi ha det bra, så ses vi igjen i morgen. Yes, ha det bra!